Hei. Siden de har jo etter hvert blitt et svært så godt kjent stangmerke for laksefiskere, tohånds. Og siden de lanserte Gravity-serien i år med et særdeles spennende materiale, så tenkte vi at det her har vi lyst til å teste ut på enhåndsstenger. Så i den forbindelse så har vi startet med en klasse 7-stang, som vi tenker er kystfiske. Og nå har vi fått, det her er den tredje prototypen, og den har vi nå stemplet som godkjent og ferdig. Så den settes nå i produksjon i disse dager. Stangaksjonen er dypere enn hva jeg har fisket med i mange år. Litt kraftigere tupp, litt dypere, men en fantastisk høy linehastighet. Jeg merker hvor lite som skal til for å få gode kastelengder. Stangen jobber ganske dypt, og med høy linehastighet så har det blitt en ganske enkel stang å kaste med. Stangen blir selvfølgelig firedelt og 9 fot. Ringene kjenner man igjen fra tohåndsserien. Og fullvels håndtak selvfølgelig. Klingen blir uslipt, eller delvis slipt, men ikke helt ned og blank. Ganske kul finish. Fargen blir nok oliven, sånn som tohåndsstengene er i dag. Veldig fin olivenfarge. Som sagt så er dette tredje prototypen. Og nå har vi vært på kysten og kastet og fisket mye. Og jeg liker stangen bare bedre og bedre egentlig, etter hvert som jeg blir kjent med. Når jeg merker hvor høy linehastighet jeg får, og hvor god linefølelse jeg har. Og vi prøvekastet med Scientific Angler Volantis, Rio Quick Shooter og Scientific Angler Stillwater. Og alle de linene er i klasse 7, helt perfekt. På stangen matcher det veldig fint. Vi håper å få stengene ut på markedet i mars måned. Det ser ut i dag som det skal gå veldig bra. Så det er en veldig spennende nyhet å komme med på sesongen 23. Så vi kommer selvfølgelig tilbake med ytterligere info selvfølgelig. Men det her er særdeles morsomt. Det er helt fantastisk. Som sagt så er det her en klasse 7-stang, men vi jobber også med klasse 6 til kysten, og også en 5-er til ørretfiske. Det er det som blir prioritert, og så kommer det 4-ere, og sikkert også kraftigere stenger, 9-ere, 10-ere til gjeddefiske blant annet. Så vi er i gang med noe særdeles spennende.